Dette er til alle dere som er hjemme når dere ser kuppelen på Vinger kirke. Til dere som Vinje kalte Noregs franskmenn. Til dere i fødebyen til Bjørn Dæhlie, Margrethe Munthe og Knut Storberget. Gratulerer! Solør og Elverum har nå fått god radiodekning fra det nye DAB-nettet. Med Solør-radioen, Radio Norge, Radio 1 og mange andre kanaler. Sjekk radio.no for detaljer om når digitalradio kommer der du bor.